Velkommen til God helg. Vi kommet til den 16. søndag i treeningstida. Og på denne tidlige høstdagen så det mange som tenker på at nå skal en høste inn både epler og poteter og grønnsaker, og de blir slegna av altså hvor ei fin kjelde naturen for livet vårt. På samme måte som Guds ord også gjev oss den åndelige føde. Lat oss synge og denne kilde. Kilde en som paradiset, den springer frem her like ved min fot. Og denne strøm fra dine dype kilde gi meg tilbake helse, liv og mot. Min kropp har feber, mine sprukne lepper, mitt savn, min klage, min lengsel og min tørst. Og denne strøm fra dine dype brønner gi meg tilbake helse, liv og mot. Og denne kilde som paradiset, den springer frem her like ved min fot. Og denne strøm fra dine dype brønner gi meg tilbake helse, liv og mot. Du lar meg drikke mine sprukne lepper, min kropp har feber, blir løsket av din trøst. Og denne strøm fra nådens dype brønne, du min helse og mitt liv, mitt mot. Du min kilde, en som paradiset, ser jeg deg nå med naglet hånd og fot. Og rike strøm fra dine dype brønner gi meg tilbake helse, liv og mot. Evangeliet for denne 16. søndag i treeningstida leser vi fra evangelisten Matteus i det 5. kapittelet. Jesus sier: «Sele de som blir forfølgde for rettferdsskuld, himmelriket er deira. Ja, sele er de når folk for mi skuld spotter og forfølger dykk, lyg og talar vondt om dykk på alle vis. Gled dykk og jubla, for stor løna dykkar i himmelen. Slik forfylde dei og profetane før dykk.» Slik lyder det heilage evangeliet. Eg står no i ein potetåker. Ja, i alle fall så setter jeg poteter her i vår. Men når en ser utover dette arealet her nå, så det nesten sånn at du ikke kan se at potetplantene. Ja, her står det jo et
par stykker. Og ellers så det bare kveke som har grodd opp i på hele denne flekken. Tett med kveke. Og det jo når kveka kommer i en potetåker, så det jo et skikkelig vanskelig ugras. Altså, det jo nesten som en naturlov dette, at hvis vi setter grønnsaker og poteter og ikke gjør noe med denne åkeren gjennom sommeren, så vekser det opp ugras i store mengder som vil fortrenge grønnsakene våre. Og ugraset, det kan være planter som fine nok og gode nok, men de bare på feil plass. Ja, vi hører jo også at Jesus taler om at det ugras i kveiteåkeren, og at det ikke så lett å så handskes med den heller. Og jeg tenker at slik det jo på en måte også med kristentrua vår. At hvis vi ikke liksom hegner om den og rydder litt og renser litt, så det så mangt som vil fortrenge kristentrua. Trua på Jesus. Det mange slags motstand. Mangt som vil ta plassen til kristentrua. Trua på Jesus. Og det, opp gjennom historia, så har det vært forfølging, og det har vært spott og løgn, og baktaling og diskriminering, og jeg vet ikke hva de kristne ble utsatt for mest i den første tida, men også senere, og i ulike land har det vært ulike metoder til ulike tider. Heldigvis så vi jo ikke der i dag. At de som tror på Jesus og står frem og sier at dette blir forfølgde. For her skal jo alle hva de tror på være handsama på den samme måten. Men likevel så denne teksten relevant, tenker jeg. Jeg husker ifra studietiden min, at det var nok av de som advarte meg mot å studere teologi, og sa at nei, dette må du aldri finne på, for det å så satse på å være prest og predikant og sånn, nei, det ikke noe mening i. Guds realitet, det jo nok så tvilsomt. Og jeg husker jo når jeg studerte historie på Blindern i Oslo og sånn, da hadde vi jo store diskusjoner, og det var jo mange av medstudentene som mente at det putt, Guds realitet i verden, nei, det jo en fantasi. Så det var ikke alltid like lett å fremje kristentrua, men likevel helt annerledes enn en kollega som jeg møtte en del år senere, som kom fra Øst-Tyskland, og som hadde vokst opp under det kommunistiske regimet der, og som fortalte hvordan han hadde måttet forlate jobben han hadde på en fabrikk, og hvordan han ikke kunne få i begynnelsen skikkelig utdanning for de som kom fra kristne familier, og som stod frem og trodde på Jesus. De ble stemplet som mindreverdige i det tyske kommunistiske landet. Og det kan jo være også at det unge i dag som opplever å være mobba fordi de kristne. Ja, det kan være ikke bare unge, men voksne som opplever at å stå frem og representere trua på Jesus, trua på Gud, trua på frelsa i Jesus Kristus. Det krevjande i møte med samfunnet vårt, og i møte med
vitenskapen i møte med politikk og i møte med alle slags ideer i samfunnet. Men hva var det Jesus sa? Jesus sa, vær hoppande glade. Ja, for det er jo det sele egentlig betyr. Eller, hvis vi skulle omsette det som Jesus sier når han sier sele er det som, så kunne vi like å si, gratulerer de som vært forfølgde. Gratulerer når folk for mi skuld spotta og forfølger dykk. Lyg og taler vondt om dykk på alle vis. Gled dykk og jubla, for stor er løna dykkar i himmelen. Det er det som har valgt sanninga, sier Jesus. Og det er en stor løn som venter på dykk i himmelen. Gled dykk, jubla. Jeg begynte med denne potetåkeren her, men det er jo et bilete som ikke strekker helt til. Fordi at her er det nok sånn at det er vel ikke så mye poteter å hente. Nok er det nok, men kveka har nok teket kraften fra potetplanten i stor grad. Men Jesus sier altså med sine ord at jo mer motstand de opplever, jo vissere skal de være på at løna dykkar i himmelen er stor. Jo større motstand, jo større løn, kunne vi si. Og hvorfor er det slik? Jo, det er fordi at motstanden viser, eller kan vise, at vi trenger Jesus helt og fullt. Vi trenger hans kraft. Vi trenger hans omsorg. Vi trenger hans nåde. Og det er når vi åpner oss for Jesu kraft og for Jesu nåde, at det gode og glade livet får vekse. Det er da himmelen vært åpnet for oss. Det er en salme som jeg synes, som jeg alltid har vært glad i, fordi at den får så fint fram, altså kontrasten mellom de utfordringene jeg kan møte i dette livet, og den gleda som en likevel har, fordi at en har Jesus, fordi at en har himmelen. Hen over jord et pilgrimstog, så stille skrider frem. Det sang på alle jordens språk, lovpriser himmelens hjem. Blant alle jordens folkeslag, det reiser korsets røde flagg, tross hat og bål, tross spott og sår. Det stille fremad går. Med smil i gråt, det vandrer frem mot himmelens lyse hjem. Men la oss først be vår far. Vår far i himmelen, lat navnet ditt helgast, lat riket ditt komme, lat viljen din råa på jorda slik som i himmelen. Gjev oss i dag vårt daglige brød, og tilgjev oss vår skuld, slik vi og tilgjev våre skuldnarar. Og lat oss ikke komme i freisting, men frels oss fra det vonde, for riket er ditt, og makta og æra i all evig. Amen. Tross hat og bål, tross spott og sår,
kjærlighetets lengsel, fredens hjem. Med verdens tornekrans det gikk, med feid i hjerte løftet blikk. Igjennom verdens tåredal, mot himlens stjernesal. Helt fra Judeas palmestrand gikk toget ut en gang. I Davids sønn fagre land fikk førstets harpe klang, og siden stille over jord det går mot himlens englekor. Med smil i gråte vandre frem mot himlens lyse hjem. Takk imot velsigninga. Herren velsigne deg og vare deg. Herren la sitt åndelighet lyse over deg og være deg nådig. Herren lyfte sitt åsyn på deg og gjeve deg sin fred. Så vil jeg ønske alle en god søndag. Lat oss se om vi kan finne en anledning til å samles rundt teksten igjen på søndag. Dette er jo en tekst som er litt vanskelig, så det kan være fint å høre hvordan en forkynner legger ut denne teksten i preika på søndag. Så la oss gå til bedehuset eller kyrkja eller hva det nå er, der kyrkjelyden samles. Gå i fred, tjen Herren med glede.